Elin has joined me today. She's in an exceptional good mood today. So, As always. As always. So that's looking good for some quality content. Ja, en gang til. Okay, we have to do some planning because these walls are getting insulated later. So on the outside of the timber walls here, I will place some 2x4s, and then there will be an asphalt plate, and then a wind membrane, and then the wooden cladding comes outside of that again with a spacer. That means that the finished result will be about 15 centimeters further out, and we have to plan that now on how far the underboards are going to pass the beams and some other technical stuff. Right. And I have to tell you something. Yeah. You know, you're always asking me where is the clothes and other stuff. Yes. Do you know where your lue is? Lue, yeah. Do you know? It's there. Because I saw it down there and Full control. full control. Okay. Yes. You want to film it? I can. Because I understand why you never can find your stuff. You put it everywhere and leave it. It's You can also just quit there and move on to the Yes, today's yes. work, okay? Yes, yes. At det er lettere å Jeg vet ikke, men jeg hadde liksom tenkt hvis en tar sirkelsaga her, Ja. rett opp, så har vi på en måte halve bjelken her og ut til å feste. Eller så må vi nå løsne alt, flytte det ut, og så må vi begynne å tilpasse der igjen. Du er ikke så dum som du ser ut til. Men jeg skal ikke si det er det som er rett, men hvis de kan bare få ligge sånn, så hadde jo det vært mye enklere, tenker jeg. Ja, men det er nok ikke dumt. Faen, altså. Det tar ikke så bra ut. Men Elin, du tenker ikke det at vi kan jo bare kappe her på midten, Ja. og så legger vi Ja, sånn, ja. Ja. Ja, du, det var smart, Jarle. Du tenker det er veldig smart av og til. Ja. Nei, men vi gjør det sånn. Så jeg sier. Det er vegg, vet du. Og så vil jeg ha, dette er den minste dimensjonen, så vil jeg også ha stor dimensjon og medium, sant? Vil ikke du ha alt opp? Jo, Du kanskje sa vel. nå må du bestemme deg. Bare begynn, du. Ivi! Kom her. Bare begynn å rive, eller? Ja, men jeg prøver å få henne tilbake. Hun er Å, ja. på vei bort der. Men det er bare opp på det. Ivi, Ja. sånn, hun kommer. Hun liker ikke at du er så kvass i tonen. Kommer det, Ivi? Ja. Sant? Når det gjelder hunddelen, så er det... Det kan du. Men jeg synes du er tøff, eller? Fy faen, dette her er helt jævlig. Nei, hva gjør jeg?
Sånn står mannfolk hver dag. Ja, de er tøffe. Ja. Men jeg er ikke like tøff som deg. Jo, du er det. Være her. Skal drive Ivi og tøffe seg med kyrne. Ja, jeg tror det foregår noe der borte. Det tror jeg hun kunne tenkt seg å være med på. Være her. Da så flytter han opp over hammer. Der, ja. Thank you. Skal vi se, det er ikke sikkert vi skal ødelegge det der bordet. Eller jeg hadde ikke lyst til å ødelegge det her. Skal vi se. Så spørsmålet er, klarer vi å komme ned i midler? Ja, men du kommer ikke ned imellom. Jo. Ja, sånn. Jo. Nå. Hvis du går inn under, eller hvis heller du her, så skulle jeg bare gått der oppe. Kanskje det er lettere med den her. Ja. Hvis du skubber den. Skal vi se. Ja. Jeg tror vi bare bytter ut hele. Ja. Okay, ready Jimmy. with removing the bad boards. This has good quality. The beam is really good. Has to do a bit more changing here. And we'll remove this one as well, and some up on the facade that was the most affected by the weather. Today's lunch: eggs, bacon, avocados and mangoes. You want some, Evie? Yum, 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 yum. Jeg tror du har svart prikk på nesa. Liker det. Det vil være litt. Ha litt svarte prikker på meg. Ja. Nå ødela du det. Mm. So, is it enough, or is it just not enough? It's enough.
2.5, 1.5, 1.7, 2, 2.7, 3.7, 2.7, 3.5, 2.8, 1.6, 1, 1.1. Some damage on this one, but it's fresh wood. When you get down 3.5 centimeters, and the whole beam is around 15, so it's not necessary to change the beam because of that. Okay, so let's see. Elin just talked to the neighbors because we're gonna drainere, remove the water around this house when the excavator arrives in some weeks. So we have to reroute the cow's path to the birch forest. So then we just gave them a heads up. And it's really nice to have a good relationship with the neighbors. Skal du ikke skjære den av litt der? Jo. Smart. Hva skulle du gjort uten meg, eller? Ja, men jeg må jo være 100 ledd foran, sant? Ja. Det er disse problemene. Du lever i nuet. Ja. Mm. Jeg lever jo... Skal jeg holde den opp til deg da, siden du har festet den på ene siden? Ja, hvis du gidder, så... Jeg er overrasket over at du helt har tilbyr deg. Ta og gå bak og sikt. Elin, gå bort dit. Ja, jeg sikter. Jo, etter snoret. Ivi! Skal jeg opp eller ned? Oi, er du her? Ja, så fin. Hun kommer ikke nærmere. Skal jeg ned eller opp? Du må sikte etter tauet der borte. Ja, hva jeg skal sikte da? Er han like langt ifra? Hvis jeg holder. Nei, kom an. Nei, jeg vet ikke hva du vil. Kvinnfolk. Kvinnfolk! Ja, det er ikke så pissetrengt. Åja, nå var ikke så nøye. Du skjønte ikke selv hvordan du skulle se på det? Nei. Nei. Pass deg. Skal vi se. Du er så tøff. Jeg vet det. Klarer du å treffe han? Det var jeg. Sånn, da er vi i gang. Ja. Da kan du finne et bord. Jeg lurer på om vi begynner med det nederste først. Og så at det er litt sånn som dette her imellom nå, det er ikke så nøye. Sikker? Ja.
Du kan finne et bord som Langt. samme 21,5 brett. Cirka. Det som sagt ikke så... 26,5 går det an? Hva var det jeg sa? 21,5. Nei. Nå sikkert ikke vinkelen her lik. Ja, så forsyner meg. Den var jo helt perfekt. Det som nå, Elin, at nå må vi sikte i lag, sant? Sikte i lag? Ja. Why? Nå har du en strek her. Se det. Nå har du en strek der. Ja. Og så har vi en strek her, og jeg en strek der. Så jeg klarer ikke å følge med på begge to samtidig. Men igjen, kurs på motorsaga. Du pumper. Ja, pumper inn litt bensin. Ja, og så hva gjør du med den? Den tar du ned. Opp. Ja, opp mener jeg. Og så en gang, og så en Nei, til han starter. Der kommer han, sant? Ja, Da tar han ned. Og så starter han. Og så skal jeg på den siden, ikke på den. Jeg skal der. Jeg skal jo der! Ja. Men da er ikke det rett. Nei! Nei, men Jeg trodde du fulgte med. Nei, men du hadde aldri klart... Her, Jarle. Ja. Den streken der er jo ikke rett i forhold til den. Men du er enig i at du kan gi beskjed om at du står og ser dette hva er det han driver med? Jeg skjønte at du falt... Du for etter en annen strek her. Ja, men du var enig i at du skulle passe på at det var på den siden. Da må du ikke la meg sage en hel masse. Og så komme etterpå. Nei, du er jo helt på viddene. Men det er fordi at jeg skjønte at det blir feil. Ja. Hvordan skal du... Men du må signalisere det til meg. Er ikke du enig i det? Du kan ikke komme 2 minutter etterpå og si nei, du er jo... Her ser jo at det er et eller annet helt på trynet. Det er ikke det som er... Nei, men... Det er så vanskelig å sage. Men du har ikke sagd så lenge. Du har sagd veldig mye mer på den siden her. Ja. Dessverre. Sånn. Ja, nå er det mer rett vinkel. Er ikke det? Jo, Lik vinkel, ja. Det skjønte jeg, når du hadde den vinkelen. Da må jeg kappe av det. Så tenkte jeg sånn, ok, men da vil jeg ta det i 2 omganger. Det er helt greit, det. Det er ikke noe problem, det. Jo, for det er vanskelig å begynne med saga. Da begynner du underfra opp nå, da. Nei, det går ikke. Så du er enig i det at når jeg ber deg om å passe på at jeg følger en strek, og så ser du at det er helt på trynet? Dette var min feil.
Nei, men det var jo den oppgaven du fikk. Mm. Du må passe på at den går der. Ja, hvis det er viktig for deg og at jeg Ja. hadde feil, så det er helt i orden. Men en kan ikke komme og så se at det sager i ingenmannsland. Da har jeg gjort et eller annet feil. Mm. Enig i det? Ja da. Ja. Just had a minor fight, but the mood is back. Oh, is it? Dette var noe jævlig med arbeid. Det er noe med mannfolk og motorsag som er litt sånn småsexy. Nei, jeg er sur på deg. Det var sexy før. Mm. Ja. Tror det var stein. Sant? Er du fornøyd nå? Ja. Ser det riktig ut? Nei. Herregud. Sløv kniv. Ja, du har jo kjøpt deg slipemaskin, så det fikser du som så bare. Skal vi se noe. Å, fy flate, taket er skjevt. Du ser den nå. Men stoler du på liksom på snoret der? Altså, Ja. Det er ikke vater vi skal bruke? Nei, den er fin. Mhm. Sånn. Var det det beste vi fant? Skulle du ikke ha imellom? Hæ? Skulle du ikke ha imellom der? Jeg fant ikke vi en som var... Nå skal ikke du ha en her imellom? Jo, det kan vi gjøre. Jo, Det var skal vi den, gjøre. det var Ok. det jeg tenkte. Ok, smart. Hva du sa? Smart. Det er jo litt kjekt å bruke liksom yes, dette var vi med å lage. Ja, nå var jeg jækla snøtt at den hadde litt forskjellig. Ja. Dette var genialt. Men det er jo det en ser, at vi har jo pinnet nesten brukt opp. Altså... Jo, det går sikkert fort, men Ja, fy flate, det synes jeg. vi har nå jammen spart litt penger på det. Det har vi. And all the money we can save is good money. Which means more... Hva det More. heter? Machinery for me. Skal
Klarer du å ta imot? Nei. Og gjør så får ni... Nei, men hvis du tar opp planke, så... Ikke trengt. Nei, men det gjør jo det mye lettere, tenker jeg. Ja, det gjør det. En trenger ikke å lage ting vanskelig for en. Selvfølgelig. Hva? Hva er han? Ligger han nedpå her nå? Eller noen kan ta det oppi? Den. Jeg skjønner hvorfor rehabilitering tar tid. Men det er det vi har. Vi har tid. Tid og penger. Ja, men vi har ikke penger. Godt humør, mener jeg. Ja. Tid og godt humør. Men som feriepengene er, hva du skal bruke feriepengene dine på? Nei, takk. Ja. Den ligger på et eller annet. Hva er det? Er det den her som er så skeiv? Det ser veldig skjevt ut, men... Skal jeg gå opp og sånn? Neida, det ser bra ut. Det er looking sharp. Det går fint. Det går fint. Best da. Jeg kan få lov. Det er nok bare skeiv, ja. Jeg tror det er helt greit. Skal han gå i flukt, kanskje? Er du det? Ja. Jeg skulle jo ha takterrasse. Nei. Hæ? Det er dårlig. Det blåser jo alltid på taket. Åh. Sånn. Da kan du fjerne det bordet her, eller? Og så legger jeg hanskene mine her. Sånn. Ja, det er jo glemt om 2 minutter. Nei. Er det mulig? Alt er mulig. Du må aldri si til deg selv noe annet. Ja, men Jesus. Du husker du klarte å kuppe meg, eller? Ja. Der kom han. Må ikke jeg dette ned. Nei, nå er du tøff, eller? Takk. Det er så mange I spik. have to say, Elin impresses me a lot. There's no Very, very assignments that's too hard for Elin. Det er ikke mye du ikke gjør. Men om det er så bra alt jeg gjør det. The only thing I could think of is cleaning the hair from sluken in the shower. That's a no-go for Elin. I've been doing it, but just in extreme when it's very necessary. Og så har du ødelagt bitsen, så nå må jeg bytte. Ja da, det er min feil. Det er din feil, ja. Ja da. Du trekker fra lønna. Du er noe tøffere, du, ja. Du hadde... Ja. Hammeren, Elin. Ja, han datt ut i sted. Ja, det er greit det.
Ever since I think it's a little bit funny because that's maybe the 10th time, maybe more, 20th time you asked me to pick something for you. And it's okay, I'm down here and can bring it to you, but it's a little bit funny. Gidder du å fjerne den her? Bare ta den helt vekk, den trenger ikke vi mer nå. Ikke gi meg flis i tåa. Ja, men... Sånn, så skal jeg komme meg opp. Ta med deg skrueskjøg opp. Da har du en hel masse du kan skru her. Spørsmålet er om du trenger batteri og skruing. De to må skrues. Ja. Og så bare begynn der borte. Drill med deg. Ja, det. Driddle. Kan du sende den til meg? Nyt det. Takk. Det ble jo jækla bra. Det var smart at vi gjorde dette. Den skal du ha. Bra forslag av meg. Har du av og til tenkt på hva du skulle gjort uten meg, eller? Ja. Det er ikke det gliset der. Hadde det vært litt digg av og til? Ja, men jeg får jo teste det. Ja, du gjør det. Det er jo helt forferdelig. Du? Jeg lukter den tonen der. Du gjør det, ja? Ja. Au! Ja, der ser du hva som skjer. Karma is a bitch. Au! Ja. Skjønner du? Bare pass på deg selv. Det er ulyder i drillen. Jeg hører det. Det lover ikke bra i hele tatt. Skal du ha ny drill, da? Så Makita, DeWalt or Milwaukee. Og fast tool? Festool particularly. Ja. We need a new one. It's Ja. only 250 krones. Is that correct, eller? Nå var du morsom, Ellen. Veldig. Her. Det er ganske tungt for magemusklene, dette. Okay, so the plan now it's 2 o'clock. We have to return home to the kids and prepare for dinner and soccer practice. So Elin will take care of the kids this evening, and I will return and finish with underboards for the rest of the roof. And tomorrow I will do some shopping for the materials for the new roof. We will also order some huge concrete pipes for the water source that's in the forest over there, because the excavator comes soon. And we're gonna collect water there and dig a pipeline down beneath the barn
and up to the houses. We're also gonna take some second sewage system soil test, because we're gonna have our own private sewage system down there. We have to make sure that the ground has the correct particle sizes, so that the sewage and shower water and the black and gray water, I think it's called, disappears, so it doesn't get any problems with that.